Opptak 14. Den største fordelen med å bruke nynorsk er at det gjør det lett å framstå som langt mer interessant enn du faktisk er. For oss som kasserer er det for eksempel helt opplagt en fordel å bruke nynorsk. Svært mange går nemlig ut fra at nynorskkassører er skarpe og ordflinke. Når vi ikke lenger har noe å si, så tror alle vi er vittige og innsiktsfulle, bare vi sier ingenting med mange ord og uklare bilder. Her har vi nok mye å takke Herbjørn Sørebø for. Dersom en nynorskkassør sier for eksempel «En skal ikke bøye seg for noe, som han sa mannen, han skjeit stående», så går folk ut fra at det er en kvass underfundig kommentar om det å ta vare på særpreget sitt. Dersom en bokmålsbrukende østlending sier det samme, er det bare dumt og vulgært. For ord som «skeit» er vulgære på bokmål. På nynorsk derimot er slike ord frodige og spenstige, og viser for et saftig og fargerikt språk vi tilegner oss vi som har røtene våre i små utkantbygder, der fortellertradisjonen virkelig lever. Det er lettere å framstå som interessant på nynorsk enn på bokmål. Det er mye lettere å få damer på nynorsk, for eksempel. Bydamene forstår kanskje ikke hva vi sier, men det synes i alle fall vi sier det på en veldig charmerende, søt og naturlig måte. Du kan si hva du vil på nynorsk til bydamer. De bare sitter og ser på deg med digre øyne, som forteller at de tror du er en klok naturens mann som lever i harmoni med omgivelsene, som lager sine egne haringfeler, som har skått og partert mangt et stort skogsdyr i sin tid, og som i løpet av et kvarter i friluft kan få en fireretters romantisk gourmetmiddag ut av litt granbar. Du blir med en gang eksotisk når du bruker nynorsk. Selvsagt kan det bli travelt i lengda å være bare eksotisk. Mange tror jo at vi som bruker ord som «eg» og «ikke» kommer fra omtrent sameplassen, og er som en eneste stor familie av avholdsfolk og folkedansentusiaster, som ligger våkne til langt på natt i rosemåla soverom, og lurer på om det betyr slutten for landet vårt slik vi kjenner det, om vi tek til å kalle det Norge i stand for Noreg. Og alle nynorskbrukere møtes med jamne mellomrom i lokale med bilder av Ivar Aasen på veggene. Der sitter vi i bunadene våre og hører på folkemusikk og doper oss på meieriprodukt og diskuterer hvordan vi kan få alle i hele landet til å begynne å bruke ord som korche og byrgskap. Nå må jeg innrømme at jeg forstår at en del mennesker har et noe anstrengt og ensidig forhold til nynorsk. Svært mange fikk jo sine første og mest regelmessige møter med nynorsk gjennom NRKs teksting av utenlandske TV-program, og vi har alle våre traumatiske teksteminne. Vi husker alle at når NRK en sjelden gang, sannsynligvis på grunn av en glipp i innkjøpsrutinene, viste en ukomplisert amerikansk actionfilm, og det nærmer seg klimaks da vår helt brasa inn i det dårlig opplyste lagerlokalet i Hamnekvarteret, stilte seg opp midt på gulvet med brei beinstilling, peka med revolveren i retning bordet der bandittene satt og delte bytte, og brølte «Freeze, assholes!» Så sto de tekstinga nederst på skjermen «Ikke røyvdykk, gutar». Dessuten er Derrick av en eller annen grunn alltid tekstet på nynorsk. Men typiske Derrick-replikker som «Kva? Et mord?» og «Nei, vi vet i verre ikke hver mann dykker er, fru Figelspankel». Det er kanskje heller ikke den opplagte starten på en lang og varig vennskap med nynorsken. Men alt i alt er det likevel smart å bruke nynorsk. Du framstår som eksotisk, charmerende, naturlig, klok, underfundig og altså langt mer interessant enn du faktisk er. Problemet oppstår selvsagt den dagen folk finner ut at du slett ikke er en naturens mann, at du ikke klarer deg uten asfalt, og at du aldri har sett et skogsdyr langt mindre skåte et, og at du slett ikke klarer å lage flotte måltid av det naturen gir, men faktisk synes ekstra ost på ferdigpizzaen er litt i overkant. Det er da tida er inne for å holde kjeft og gjøre ingenting. Nynorsk folk kan slippe unna med det. Bokmålsfolk som held kjeft og gjør ingenting er sure og late. Nynorsk folk som held kjeft og gjør ingenting er tause og interessante. Tøffe, trauste folk er ofte tause. Dersom Clint Eastwood var nordmann, hadde han vært leier for mållaget i Vinje i Telemark og sagt «Go ahead, make my day». Eller som det heter på nynorsk, «Bare prøv dykk, gutar».